Hei alle sammen, og velkommen til kanalen min, hvor vi i dag skal snakke om noe utrolig fascinerende, nemlig Venezia. Altså ikke om Norge eller noe om norsk språk i dag, men om denne vakre byen i Italia hvor jeg aldri har vært. Nei, jeg har faktisk aldri vært i Venezia, men jeg tenkte, jeg vil snakke om Venezia. Jeg vil snakke om Venezia. Så la oss snakke om Venezia. Du har sikkert hørt om Venezia og byens kanaler, men visste du at hele denne byen er bygget på et fundament av tømmerstokker? Tømmerstokker betyr gamle trestammer, hvor man liksom skjærer av greinene, og så har man en helt rett ting, en sånn tømmerstokk som man kan bruke til å bygge ting. Og det høres kanskje litt rart ut å bygge en hel by på tømmerstokker nedi vannet. Men det er faktisk sant. I denne videoen skal jeg fortelle dere hvordan det fungerer, hvorfor de gjorde det sånn, og hva det betyr for Venezia i dag. Så hvis du lærer norsk, og du liker kule historier, så kan du nå lytte til dette fascinerende temaet de neste minuttene. Ok, først må vi spørre, hvorfor i all verden bygget folk Venezia på tømmerstokker? Vel, historien starter for over 1000 år siden. På 400- og 500-tallet så flyktet mange mennesker fra krig og kaos på fastlandet i Nord-Italia på grunn av uro og ekstrem politisk ustabilitet. Dette var jo på den tiden der Romerriket kollapset, ikke sant? De som dro østover kom da til en lagune, et grunt vannområde fullt av sånne små øyer og av gjørme. Gjørme betyr på en måte en blanding av vann og jord, vann og sediment, vann og sand. Men disse øyene var ikke sterke nok til å bære tunge bygninger, for jorda den var myk og ustabil, og det var mye vann overalt. Så hva kunne de gjøre? Vel, de fant da en genial løsning, og det var trepåler. Trepåler. En påle, det er et sånt spist eller et tynt objekt som man kan stikke ned i jorda. Akkurat som en bolt kan stikkes inn i stein eller fjell. Så folk begynte da å hugge trær, spesielt da eik, som på engelsk er oak, og lerk. Det er på engelsk larch. Fra skogene i nærheten da. Og så tok de disse lange tømmerstokkene og hamret dem, eller kjørte dem ned i gjørma i lagunen. Gjørme, som jeg sa da, igjen, bare for å repetere det, det er da en blanding av vann og jord, eller sand. Og noen hevder at det er opp til 10 millioner sånne trepåler under Venezia. Og de stakk så dypt ned da, at de traff hardere leire under bunnen, eller sand, under bunnen eller under gjørma, og på toppen av pålene så la de treplattformer, sånne treplatåer, og så stein oppå det igjen, og til slutt så bygde de hus og kirker og palasser og alt mulig oppå der. Men hvorfor bruke trær? Hvorfor bruke treverk? Vil ikke treverk råtne i vannet? For det er jo sant at treverk råtner i vannet. Vanligvis. Men i Venezia så er det annerledes, fordi i Venezia-området så har man en blanding av sjøvann fra Adriaterhavet og ferskvann fra elver. Så det er ganske mye salt i dette vannet. Det er saltvann. Og dette vannet har veldig lite oksygen.
nede i gjørma. Og uten oksygen så kan ikke bakterier og sopp, som vanligvis er det som bryter ned treverk, leve så godt. Sopp og bakterier kan ikke leve uten oksygen. Så tømmerstokkene blir nesten helt bevart, og de holder seg sterke i hundrevis av år. Bevart, det betyr at de ikke blir gamle på en måte. De blir ikke dårligere i kvalitet. Så de blir nesten helt bevart. Noen av pålene fra 500-tallet, de står der fortsatt i dag. Over 1000 år senere, eller faktisk 1500 år senere. 1500, det betyr 1500. Og det er nesten som at de har blitt til stein. De er så harde og solide. Og dette er jo da ingeniørkunst, ikke sant, på høyt nivå. Og det viser hvor smarte folk var, selv uten den moderne teknologien vi har i dag. Men det er jo ikke bare treverket som gjør jobben her, men det er også stein og murstein oppå som fordeler vekten av bygningene. Så Venezia er egentlig et ganske fantastisk lagarbeid da, mellom natur og mennesker. Så, hva betyr dette fundamentet av tømmerstokker for Venezia i dag? På den ene siden så er det jo fantastisk at byen har overlevd i over 1000 år på denne måten, men det er også problemer for Venezia synker litt. Ikke så mye på grunn av disse trepålene, tømmerstokkene, men fordi landet under lagunen beveger seg. Og fordi havnivået, altså hvor høyt havet er, det stiger gradvis. Noen ganger kommer det flom, som vi kaller aqua alta på italiensk, høyt vann. Flom, det er når du har en oversvømmelse, eller når det er da masse vann overalt. Det er en oversvømmelse, eller flom. Og da kan vannet dekke gatene og torgene i Venezia. Italienerne, de lokale, de har bygget barrierer i vannet utenfor byen for å stoppe flommen, for å stoppe oversvømmelser, og det hjelper. Men fundamentet av tømmerstokker, det er fortsatt der, og det holder fortsatt byen oppe. Det er jo litt som et mirakel, for Venezia er på en måte en by som ikke burde kunne stå, men allikevel så gjør den det. Ok, så det var historien om hvordan Venezia er bygget på tømmerstokker. Jeg synes det er ekstremt imponerende at folk for så lenge siden fant opp noe så smart, og at det fortsatt fungerer i dag. Så dette var noe jeg ble nysgjerrig på da jeg leste om det for første gang, bare for 1 eller 2 uker siden. Og så tenkte jeg, kanskje jeg skal lese litt om dette, og gjøre det til en video, der du også kan lytte til norsk. Så hva tenker du? Har du vært i Venezia, eller vil du kanskje dra dit en dag? Skriv i kommentarfeltet. Og hvis du likte denne videoen med dette formatet, gi den en tommel opp, og abonner for flere lignende videoer om spennende temaer, og om norsk språk. Og hvis du vil se flere videoer fra meg for å få lyttetrening i norsk, så kan du sjekke ut denne spillelisten her.